I dag er det 75 år siden Tyskland invaderte Polen. Og med oss i studio i dag så har vi motstandsmann under 2. verdenskrig, Bjarne Baffin Johannessen. Velkommen. Takk. Skal jeg bare stå her? Ja. Men hvorfor mener du det er viktig at vi aldri glemmer det som hendte? Ja, det er jo ikke bra å glemme da. Spesielt det som er viktig, det må man huske. Men du er jo fremdeles en veldig engasjert mann her, forstått. Hva er det som engasjerer deg mest om dagen? Nei, det er jo så forferdelig varmt her på fabrikken. På mediefabrikken, tenker du? Nei, på pølsefabrikken. Kjøttet skal jo holdes kaldt. Ok, så du tror at du er på en pølsefabrikk? Ja, hva tror du det er da? Dette er Bråtens pølser. Men med tanke på alt det du opplevde som krigsveteran, sant? At du var en stor helt under krigen. Har du noen tips, råd til den oppvoksende generasjon? Hva skulle det være da? Jeg har jo sett faren min forresten, han skulle hente meg. Nei, vet du ikke hvem han er du? Han var fagforeningsmann. Det var han som sørget for at de dørene ble så høye, sånn at arbeidsfolket ikke skallet opp i karmen når han kom på jobben om dagen. Vi må aldri glemme, sier Bjarne Baffin Johannessen. Vi kommer straks. Tante Mossen, jobber ikke du på Televerket da? Tilbake.